neste uke i det nye landet. Han skulle jobbe, og jeg skulle være en husmor. Jeg er veldig nysgjerrig jente. Gammel jente, men veldig nysgjerrig. Du har lyst til å være som alle andre ungdommer, men du hadde en mor som kanskje ikke skjønte hva det var det ville si å være ungdom i Norge, egentlig. I don't know what you put in the food or in the drink. I find myself in one room, raped, and everything's happened.